Hei, du interessert i studier i utlandet? Da kan vi i EduPlanet hjelpe deg. Vi gir deg gratis studierådgivning og vurdering av dine opptakssjanser og hjelp under hele søknadsprosessen. Så hva kan du studere gjennom oss? Jo, vi tilbyr språkkurs og universitetsutdanninger over hele verden. Ta kontakt med oss nå på studiemessen.